Økonomen Thomas Piketty forsker på ulikhet. Han og hans kolleger har studert formue og inntekt i 20 land over 100 år. Piketty er blitt berømt for sin konklusjon R er større enn G. R står for avkastningen på kapital, G for veksten i økonomien. R er større enn G betyr derfor at veksten på formue er større enn veksten i økonomien. Over tid samler rikdommen seg hos de få som har mest. Det spiller ingen rolle hvor mye du jobber eller hvor smart du er. Det lønner seg aller mest å være rik fra før. Norge er et av landene i verden med minst ulikhet. Vi er også et av verdens mest produktive land, og gjentatte ganger rangert som verdens beste land å leve i. Men ulikheten øker også i Norge. Den har økt med 19% siden 80-tallet. Vi har spurt 1000 nordmenn om fordelingen av formue i Norge. Hvis vi deler befolkningen i 5 grupper, rangert fra den fattigste femtedelen til den rikeste, tror nordmenn at formuen er fordelt slik. Så spurte vi om hvordan vi ønsker at formuen skal være fordelt. Men den faktiske fordelingen av formue er langt fra både slik vi tror den er, og slik vi ønsker at den skal være. Den rikeste femtedelen har 68% av formuen. Den fattigste femtedelen har ikke formue, men gjeld. Enda større forskjeller får vi når vi bare ser på de aller rikeste. Hvis vi lar disse 100 personene representere Norges befolkning, og setter dem på rekke rangert fra den fattigste til den rikeste, må de 70 fattigste legge sammen sine formuer for å matche formuen til den rikeste. 8 av 10 nordmenn ønsker at vi skal være et samfunn med små forskjeller. Da må vi jobbe aktivt for å motvirke økt ulikhet gjennom omfordeling og utdanning. La vi være, vil forskjellene øke.